Har du noen spørsmål? Bruk hashtag Spør Kasper. Hei og velkommen til en ny Spør Kasper. Og i dag så skal vi svare på noen spørsmål som jeg pleier å gjøre. Så la oss begynne. Er kjæresten din kristen og feirer dere jul? Min kjæreste er ikke kristen, og det er heller ikke jeg. Jeg har ikke noe mot om folk er kristne. Jeg kjenner jo mange som er kristne, men vi to er ikke kristne. Og ja, vi feirer jul. Vi feirer vel norsk jul. Jeg har vært i Norge ganske lenge, så jeg er jo på så å si norsk, eller jeg kan kalle meg norsk, for jeg har bodd her siden jeg var 3 år, og jeg er da 28, så jeg har bodd her ganske lenge, så vi feirer norsk jul. Ser du deg selv som en YouTuber? Jeg føler at jeg er en YouTuber. Jeg laster opp ganske ofte i videoer. Jeg laster jo opp 2 videoer hver dag. Jeg føler at det er nok til å være en YouTuber hvis man laster opp jevnlige videoer. Nå er jeg langt ifra stor YouTuber i forhold til si Truls, Valde, Gutterommet, Preps og Dennis. Da er jeg ganske liten, men ja, jeg ser meg som YouTuber. Hadde du YouTube-kanal før du begynte med Pokemon Go? Denne kanalen var egentlig bygget opp via firma, så jeg hadde veldig mye av showreel, som da viste kunder hva jeg kunne og hva jeg hadde filmet. Og det var veldig mye droner og sånne ting i denne kanalen her. Jeg har også hatt kanaler før denne her. Jeg har hatt en gaming-kanal. Dessverre så ble den hacket og borte vekk. Men jeg følte at jeg ville starte på nytt. Og her er jeg i hvert fall. Og ettersom at jeg hadde denne kanalen her som en dronekanal, så slettet jeg alt det der, og så startet jeg med vlogging og litt gaming da. Taco eller pizza? Nå er jeg veldig glad i pizza, men jeg er også veldig glad i taco, så det er liksom veldig likt. Men måtte jeg velge, så hadde det blitt taco, for jeg er veldig glad i taco. Jeg tror jeg heller kunne spist mer taco oftere enn jeg kunne spist pizza ofte. Ja. Hva synes du om den nye iPhone 7? Nå har jeg ikke lest så veldig mye om den nye iPhone 7, men selve iPhone 7 ser veldig fin ut. Nå har jeg jo en Samsung, en S7, som ser slik ut. Jeg hadde en iPhone 6 Plus, men brun av 6 Plusen, eller iPhone generelt, hadde veldig dårlig batteri i forhold til den telefonen jeg har nå. Så byttet jeg over til S7, det er Samsung Galaxy 7. Den heter S7, jeg husker ikke eksakt navnet. Men jeg vet at kjæresten min har veldig lyst på iPhone 7. Jeg er litt skeptisk til iPhone 7 når det kommer til batteri, men hvis vi ser bort fra det, så tror jeg iPhone har kommet med det nye av teknologien, og har det med det batteri, så har iPhone kommet lengre. Hva bruker du til å ta opp skjermen din? Hvis du tenker på Pokemon Go, så bruker jeg et recording-program som heter AC, altså A-Z. Recorder heter det programmet jeg bruker. Kan du vlogge når du går tur med soya en gang? Det kan jeg gjøre. Jeg har allerede noen par videoer av jeg går tur med soya. Men ja, jeg kan ta og filme mer vlogging, mer at jeg går tur, mer hva jeg gjør ellers. Jeg har ikke gjort det på grunn av at jeg gjør veldig mye likt. Men det kan jeg gjøre for deg. Xbox eller PlayStation 4? Nå har jeg hatt PlayStation, og jeg har hatt Xbox. Jeg liker Xboxen, for den har en større kontroll. Jeg synes at kontrollen sitter mye bedre i hånden. PlayStation 4 har litt mindre kontroll, så den er litt mer ubehagelig. Men jeg liker menyen i PlayStation 4, men det vet Xbox, det er sånn. PlayStation 4 eller Xbox? Jeg er litt usikker, men hvis vi skal ta etter hva jeg føler og i håndfeste, hva man skal kalle det, så må det dessverre bli Xbox. Hvilke kamera anbefaler du? Jeg anbefaler Canon 600D eller 700D. Jeg er litt usikker om 600D fortsatt er i butikken, men 700D er en ganske fin kamera på nybegynner. Når vi er inne i dette temaet her, så kan jeg komme med en liten info. Det er at jeg vurderer å starte en ny serie her på kanalen min, der jeg da snakker om kameratips, hva man bør bruke, hva som er bra, og videre. Og der kan dere komme inn i kommentarfeltet, skrive for eksempel hvilke kamera jeg bør bruke, eller
hvilken mikrofon er best, eller for eksempel hva er den gyllene snitt. Så er det en serie jeg vurderer å begynne med. Jeg har tenkt å lage en informasjonsvideo angående det etter hvert, så bare være oppdatert. Det var alle spørsmålene for i dag. Jeg håper dere likte denne videoen. Hvis du gjorde det, ta hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter her nede med hashtag spør Kasper med ditt spørsmål, så kan jeg kanskje ta med det i neste spør Kasper. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, for dere setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra, alle sammen.